Mine beste treningstips er å få til å trene litt hver dag. Få til kanskje en halvtime utholdenhet. Min treningshverdag går ofte ut på at jeg trener en fysisk trening på morgenen. Da er det enten løping eller en styrkeøkt, kommer litt an på. Og så er det gjerne en håndballøkt på kvelden. Mine tips til trening er at det helst skal være variasjon i det man gjør, sånn at det blir gøy. Trening skal være gøy, og man skal se fremgang i det man gjør.